06 bak teten. God skytting det som gjelder når man starter litt baki der. Det for så vidt ikke noen ulempe når man fremme I feltet fra start heller. Og en sånn start som Johannes hadde på skytingen I går, den vil være veldig ødeleggende. Ja, det bra å komme godt I gang. Og han hadde tre bom på liggende der og pratet med Massé, skytetreneren. Han mente at Johannes spente seg litt og da trakk skuddene opp til høyre. Og det tror jeg ikke Johannes kommer til å gjøre I dag. I dag en helt annen setting for Johannes. I dag han I angrep. Ja, han hadde jo betydelig bedre innskytting I dag også. Da. Men han satt jo ikke bare opp høyre, så han hadde bom under også. Det var rett og slett en dårlig serie av Johannes I går. Vind varierer såpass mye, så det blåser faktisk helt ut I bomben her da det kommer kule, og det kommer litt både høyre og venstre, så her må vi bare følge ut nøye med, da han kommer inn og løper av. 20. desember 2014 en historisk dato, for det var siste gang Emil Hegle Svendsen vant et verdenscuprenn I skiskytting, og det tipper jeg dere blir overrasket over, Halvard Ola, og dere hjemme, det var faktisk siste gang Norge vant en jaktstart I verdenscupen. Det har gått to hele sesonger uten norsk seier på jaktstart, som jo har vært en øvelse Norge har pleid å vinne ganske ofte tidligere år. Ja, det har jo vært det. Mye på grunn av Ole Einar Bjørndalen på sitt beste, men ja, vi hadde ofte veldig mye gode sprinter og ble fulgt opp av gode jaktstart. Men Emil I draget, synes han gikk veldig bra på normalprogrammet, også fulgt opp med et veldig godt langrenn også på sprinten, bare 18 sekunder bak beste langrennstid. Lesser verdensmester på denne distansen fra 2015, og har vist tegn på god form her. Martin Fourcade har nok litt å gå på til toppformen, mener det selv også. Men han går ikke rundt og stråler her. Jeg møtte han I stad, han hilste så vidt, men han ikke I sånn kjempehumør etter disse to nedlagene mot brødrene Bø. Og så har vi Tarjei Bø da, med start nummer 1. En jaktstart har han vunnet tidligere I karrieren. Og det begynner å bli noen år siden I Hoffilsen. Han tok seg veldig ut på sprinten. Spørs om den ikke om den sitter litt I beina på Tarjei, men har en luring Tarjei Bø. Og så har vi snakket litt om et slags fellesstart her, for det ganske jevnt I teten. Og hvis ingen av disse vil ta ansvar og kjøre tempo, så vil jo Johannes Thingnes Bø, som starter litt bak, få tettet den luka opp ganske billig. Ja, jeg synes jo, jeg jo litt overrasket hvis ikke Martin og Tarjei kanskje benytter det forspranget de har. Nå skal vi I gang med jaktstart. Det Tarjei Bø som starter ballet der, med Fourcade like bak. Og nå håper vi på en konkurranse med masse spenning hele veien inn, og gjerne med nordmenn involvert, I hvert fall til siste skyting, og kanskje enda litt. Jeg synes Tarjei dro veldig på der, nesten som han ville gå fra Martin. Ja, han trykker bra bort fra startflate. Jeg ser den her nå. Johannes klar da med start nummer 11. Skal ut 34 sekunder bak. Kikker på klokka. Heller ikke være for ivrig, men det går bra. Johannes I gang. Og der jo bare å slippe alt løs, Johannes. Det viktig å komme seg opp I feltet, men selvfølgelig ikke mer enn at du klarer liggende skytinga. Han tok Jakob Fak I starten der I hvert fall. Det jo, må jo være en bra strategi på Tarjei. Nå la Martin gå forbi hvis han villig til å dra og ligge bak han. Han var 4-5 meter foran Tarjei han gikk ut av stadion her. Start nummer 29, Lars Helge Virkeland ser dere til venstre I bildet. Bak ham nummer 41 ser vi Henrik Lavelund, og så har vi Bjørndalen der med start nummer 30. Og Bjørndalen, han har gått mange fine jaktstarter I sin karriere. Nå har langrennsformen ikke vært all verden. Kan godt tenkes at en jaktstart passer Bjørndalen bedre I den formen han I akkurat nå. Ja, definitivt. Kan bruke grupper til å henge her. Bare 1.06 bak, og han kan jo da, vil nok bruke skytehastigheten sin. Bjørndalen lag vil nok se raske serier av Bjørndalen. Og da la vi Lund ute også, så da har vi alle de norske ute I løypa. Vi har Tarjei Bø fortsatt I tet, og så ser vi at Erik Lesser, han litt nærmere, og så de ferdig med å bli en trio her fremme. Ja, for nå vil jo si at de bør nå prøve å dra på litt og ikke slippe de andre inn på seg, men jeg ikke så langt bak, ser du. Tarjei har en liten luke til Fourcade, så kommer Emil Hegle Svendsen, kjører dobbeldans her med Simon Schemp like bak. Virker som de forskjellige gruppene her prøver å holde det forspranget de har.
han har ikke gått veldig rolig ut de første her. Nei, det er tydelig at han prøver å ta vare på det forspranget han har. Ja, men det god strategi, det henger jeg med dem i. Det ikke noen fellestarttakter foreløpig. Fredrik Lindstrøm fikk til en flott sprint her på hjemmebane, som I fjor. Og se på Tarjei, han kjører på. Ja, det nesten litt overraskende strategi, men han vil jo være sikker på at ikke han nok mer redd for enn Martin å slippe de andre inn på seg. Han har hatt mange dueller med sin bror opp igjennom, så han vet hva det innebærer om vi holder det. Ja, se på Tarjei her, se på den padlinga. Det flott å se på. Ja, må være enormt for Tarjei Bø å være tilbake på toppen etter så lang tid. Han klarte altså å få bein over streken I tide til å få en verdenscupseier. Så kommer Svensen her og 14,6 sekunder bak. Taper bittelitt, men halvannet sekund, det ikke noe krise. Ja, det ingenting. Det bra. Meget sterkt av Svensen også. Spent nå på tiden til Johannes Stignes Bø. Vi forventer nesten en sprengåpning, men det ser da ikke ut til at han har tatt I noe særlig. Det var 34 sekunder, og det har blitt 35 faktisk, så han holder samme fart som Svensen. Jeg tror ikke han lurte at han litt kontrollert, ja, for han gikk jo alltid fort ut på den mikstafetten her. Så det han må gå en kilometer først litt kontrollert, og så kan han sette fart. Så bytter de på å dra, og det Erik Lesser som først med Fourcade, og så Tarjei I rygg på Fourcade igjen. Ja, men det bra. Da har Tarjei fått satt tempo, og så nå slipper han å dra hele første runden. Og Svensen drar fortsatt på kjemp. Kjempo var veldig fornøyd med sprinten sin. Jeg pratet med til løpet her. Han synes endelig begynte å løsne litt. Langrennstidene til Svensen har jo også vært glimrende. Innledningsvis her I Østersund. Ja, nå på et føre som ikke ideelt for Svensen, som en stor og tung og sterk løper, og likevel enda fastere føre. Men I dag I hvert fall I store deler av løypa Svensen føre. Ser sånn ut. Er offensiv. Han en meget rask liggskytter. Hadde jo en veldig rask serie på sprinten, Lesser. Ja, hadde jo også den raskeste på ligg og skjøtt også to superraske serier på 20. Ja, akkurat nå den verdens raskeste liggskytter. Det får vi se nå når han kommer inn. Han jobber veldig med skyttehastigheten på ligg. Pratet litt med den her tidligere. Viktig at Tarjei ikke blir stresset av det. Hører jo, ligger ved siden av hverandre og vil jo høre at skuddene smeller. Veldig viktig å stille seg om og holde fokus på egne arbeidsoppgaver når du kommer inn på en sånn jaktstart. Svensen hadde tatt inn litt poteten da. Mens Johannes Stignes Bø 34,6 sekunder bak, så han har også tatt inn litt grann. Han litt fortere bak enn det gjør hos de tre, men det helt ubetydelige forskjeller. Her kommer trio. Så spørsmålet hvem skal ta for skiv 1, for nå kikker de på hverandre. Nå her taper de noen sekunder da, så går Mart her frem, ser jeg. Ja, vi har ikke noe vits I å kaste bort sekunder nå, med den gjengen bak der. Det ganske kraftig vind nå, det ikke det, Ola? Ja, det vel en 3-4 vind fra venstre. Ja. Nei, nå går det faktisk rundt der. Nå kommer den andre veien på skive 4-5 utover. Så kommer Tetron, og så håper vi at Tarjei Bø han på. Ja. Her veldig kjapt nede. Lesser og stilling allerede. Kikker litt ekstra på litt med Fourcade. Ja, nå kommer det kraftig vind. Nå det 5 knep I hvert fall. Og Lesser bommer. Treff venstre på Tarjei her. Fourcade bommer. Fourcade Bø her nå. Lesser bommer to ganger. Se på Tarjei Bø. Treff venstre. Dette sterkt. Dette veldig sterkt. Se på Lesser. Da det likt mellom Fourcade og Tarjei Bø. Erik Lesser får 4 strafferunder. Svensen, skal du ta Lesser? 4, kom igjen! Ja, det glimrende. Nå du med og kjemper. Og det tidlig ennå, men kjemp. En av de utfordrerne vi regnet med på forhånd for 2 runder. Tyskerne skyter rett og slett dårlig her. Se på Kyn også. 3 treff på Johannes. Treff høyre på Johannes. Og fullt ut. Ja, da han med også. Glimrende. Svensen leder han foran Dolder fra Schweiz og Andrej Rastogujevs fra Latvia. Fredrik Lindstrøm deretter. Så Fourcade, så Tarjei Bø. For et res dette skal bli, og Johannes kan ikke være langt unna. Der han. I 7. posisjon, 20 sekunder bak Emil Hegle Svensen som leder. Birkeland har bommet. Schipolin skyter fullt. Legg merke til Anton Schipolin, jaktstartspesialist, stadig sjeldne. Pfeiffer skyter fullt.
Hvordan gikk det med Bjørndalen? Han skjøtt fullt. Hadde han fullt, han ikke det? Jo, han gjorde det. Er så ondt og så bort. Han er på vei ut her nå, Ole Einar. Så Lars Helge på tur ut, yes. Bjørndalen ut på 17. Og Lars Helge fikk runde, ja. Ja, han gjorde det. Han fikk en runde og er I den nå. Arnpeifer I bildet. Emil Hegle Svensen øverst på denne lista, foran Dolder fra Schweiz som fortsetter framgangen. Rostogojev satt en flott sesongstart. Lindstrøm med på hjemmebane. Og så Brødrene Bø I posisjon, og Bjørndalen da på, ikke så på hjemmebane som Lindstrøm, men på 17. Plass. Ja, Emil Hegle Svensen har absolutt vist at den sprinten på Sjusjøen på nasjonal åpning, det var et blaff. Ja. Det var et eller annet der som ikke stemte, som stemmer mye bedre her I Østersund, og det vi glad for. Og så han I en trio her da, med Dolder og Rastogojevs. Så kommer en sterk trio bak der, men Emil gjennom sterk nå. Så Johanne Ståla bra oppe her. Han tøver på Simon Eder. Han klarte faktisk på 20 kilometer å stå på den ene staven sin på siste stående der, så han bom på det. Det juniorfeil, det. Og det høres uproft ut. Får jo ikke noe billig reise her, Emil. Ligger og drar. Går bra da. Flott dobbeldans av Emil her. Går over I padling. Lurer på hva de tyske trenerne står og tenker, Ola Lunde, for det var ikke mye bra skyting. Simon Schem fikk 2 runder, Lesser fikk jo 4, Kyn fikk 3. Jeg ser på han ser inn til... Ser seg tilbake her nå for Kav. Lesser og der, så... Altså, du må jo se på Vimpla, han gjorde tydeligvis ikke det. Han vurderte ikke en vind der. Johannes Stinesbø har fått kontakt med storebror og følge hans. Det går fantastisk, Johannes, nå. Artatin, 8 sekunder på Svensen. Og Svensen går bra. Eder hang ikke på der, for å si det sånn. Det er ikke lenge siden vi så dem. Men Johannes, han mye sterkere I den bakken, og vil gjerne ha kontakt med de andre favorittene. Men fortsatt et stykke fram til Emil Hegle Svensen, som fortsatt først her, betyr det at han føler seg pigg. Vi får da endelig håpe det. Ja, det virker som, ja. Han har jo Rastogojevs der, og Rastogojevs jo både sterk I sporet og ganske villig til å bruke krefter. Ja, normalt. Det går veldig hardt fra start. Rastogojevs har jo ofte stoppet på siste runden. Han må jo bare gå, Emil, hvis de andre ikke villige til å gå fram. Har ikke noe valg. Litt sånn. Det bedre klart. Han bruker litt mer krefter enn han trenger her nå, Emil. Sånn det. Sånn det å lede. Rastogojevs på 7. Plass I verdenscupen etter 2 renn. 2 8. Plasser har han. Bjørndalen holder tempo veldig bra nå. Har bare tapt 6 tideler til Svensen fra første skyting og ut til 3,8. Jeg sliter fortsatt litt med å vende meg til de gule svenske draktene. De veldig gule. Det I hvert fall flaggfarger da. Det det. Det litt interessant å følge med på Bjørndalen også, med rask skyting og ser ut som han klarer å henge med bedre nå enn han har gjort på de 2 foregående rennene. Det hadde vært moro med en opptur også på han. Ja, det var rimelig. Så sprinten har vært et stort løft I forhold til 20 kilometer. Jeg pratet med den I går. Likevel tapte et halvt minutt på den siste runden, så et stykke til toppformen det. Men nå han bedre med Ole Einar. Tappte bare 7 på den første runden. Bra her, det tar jeg også. Hør det, de har tatt litt innpå denne gruppa her. Det blir litt grann luke mellom Fourcade og Lindstrøm. Det betyr at Johannes også har noen meter opp. Ikke så mye å si. Det som helt klart her at de forskjellige gruppene veldig opptatt av å beholde forsprangen sine. Det mindre lureløp enn det vi ofte ser. Det gledelig, for det blir god underholdning. Det var en T-trio som kom inn på første skyting. Det en trio nå, men det byttet ut hele gjengen. Svensen skal inn, og han offensiv og tar skivén? Nei, det Rastogojev selvfølgelig det. Han slipper Rastogojevs inn på skivén, ja. Det virker ikke som Emil hadde lyst på skivén. Nei, han skjøt inn på skive 2, så han sikkert være der. Ja, akkurat. Nå det vind, ja. Så å se helt vindstille. Hvis det noe, har faktisk litt annet vind fra høyre akkurat nå. Sikkert man ser.
har fått flott start på sesongen med laget. Den kan fortsette nå. Tre av gutta inne. Emil midt I. Treff venstre. Midt I på Emil. Treff høl. Og bom venstre. Og det var synd. Johannes, tre nede. Tarjei, tre nede. Forkant skyter fullt. Og Tarjei Bø, han følger Forkant. Og Johannes får en runde, ja. Ja, litt stang ut på slutten av serien for Svensen. Ja, han hadde jo 8 sekunder forsprang, så det blir jo ikke så langt ut bak da. 15 sekunder kanskje. Her skjøt 4 veldig god treff, og så dro den siste ut. Ja, synd. Han jo så god på liggende, Emil. Tarjei Bø på andre plass, 3,8 sekunder bak Marte Forkant, som har fått teten. Da pleier han å være litt vond å slå. Det blir veldig interessant kommer å se. Svensen. 17,9 sekunder bak, ja. Interessant å se Tarjei og Forkad nå. Kan vi se litt om styrkeforholdet? Om Forkad prøver å dra fra Tarjei, eller om han klarer å tette luka av Tarjei? Johannes. Forsøk, Ole Einar fullt. Ja, bra. 25 sekunder bak er Johannes. Ole Einar Bjørndalen skal gå seg opp noen plasser da. Han var på skive 19. Og på vei til passering. Har jo et stykke å gå til passeringspunktet da. Så blir det en runde på Henrik Ladelund, så vidt jeg ser her. Det som folk har sett, aldri sett på en jaktstart. Ja, det tett. Bjørndalen på 15. plass. 45,8 sekunder bak Marte Forkad. Han brukte lang tid på den serien, Ole Einar. Han gjorde det noe vanskelig vindforhold borti der, tror jeg. Fint løp han har på gang. Og Lars Høgge Birkeland skjøt fullt på sin serie. Anton Tjepolin, han har kommet seg på 8. plass allerede med sitt start nummer 25. Og Eberhardt gjør også en glimrende jaktstart så langt. 26,9 sekunder bak. De jo faktisk med I tetstriden, de to. Inn mot stående om utviklingen fortsetter. Ja, de hadde jo start nummer 21 og 25. Startet litt bak. Ja, jeg har blingset deg litt på tiden til Tjepolin, men Eberhardt han har bare en snaut sekund opp til Johannes Tingnes Bø. Tjepolin har 10 opp til Johannes. Her ser vi at det vel omtrent samme avstand. Det var altså 4 sekunder. Snaut I forkant sin favor. Ja, flott Tarjei går opp, forserer den litt løse bakken her. Svensen I tredje posisjon. Og I dobbeltdans. Det sterkt. Dette sterkt. Og Johannes Tingnes Bø, han går veldig sterkt. Prøver å tette den luka opp til Emil Loko. Lindstrøm sliter med å henge på Emil. Jeg tror de går ganske hardt disse nå. Ja, dette hard going. Og Eberhardt deretter henger på Johannes. Ja, det litt større luke nå I favor Forkad. Prøver I hvert fall å rykke fra Tarjei Forkad. Det helt klart. Det styrketegn nå hvis Tarjei klarer å holde denne luka. Ja, nå kjører verdenscuplederen Marte Forkad. Ja, men Tarjei henger på. Han ikke noe dårligere han. Jeg tror ikke det blitt noe særlig mer. Jaktstart Forkad-øvelse. Han vant 6 av 9 jaktstarter forrige sesong, men Tarjei Bø holder da veldig bra stand her og 3,1 sekund bak. Så kommer Svensen som har faktisk fått en luke til de to andre I gruppa. Ja, det måtte vi nesten regne med. Og nå får han snart selskap av Johannes Tingnes Bø og Julian Eberhardt. Det et hurtigtog, de tre gutta. Ja, han legger seg ut nå, Johannes, for å ta ryggen til Emil, tenker jeg. Og Svensen har tapt 1,5 sekund til Forkad, men det er jo lite. Ja, nå legger seg bak Lindstrøm Johannes nå, så tenker jeg han går forbi denne dobbeltlandsbakken etterpå og tar ryggen til Emil ganske raskt nå. Raskt og Gojevs, og ser vi nå til Bjørndalen bak der, det kanskje litt tidlig. Ole Einar Bjørndalen var 45 sekunder bak. Kommer ned der, ser vi. Ja, kommer han. Da var 45,8. 50, det helt ok det. Taper 4,8 sekunder, det godkjent. Hvor mye krefter bruker Tarjei Bø nå, sammenlignet med Forkad? Flott å se Tarjei I slag. Ja, utrolig gøy med alle disse sykdomsplagene, men ikke så mye I år da. Litte grann I år, men har vel mange år siden har fått trent så jamt og bra som I år. Står fint gjennom her, Tarjei Bø. Og I dette partiet vi hadde en utrolig spennende innspurten I går på sprint. Her Østersund, og vi på...
Her Østersund, og vi på NRK 1, og NRK 2 takker vi av på etter hvert. Og vi har Tarjei Bø I duell med Martin Fourcade der framme. Vi har Emil Hegle Svendsen på tredjeplass, 19 sekunder bak, og der jammen Johannes Thingnes Bø også høyt oppe på en sjette. Så her det masse spenning som venter. To stående skytinger gjenstår. De to liggende skytingene har gått ganske så bra. En bom på Svendsen, en på Tarjei Bø, en på Johannes Thingnes Bø. Bjørndalen feilfri så langt og gått seg kraftig opp fra sin 31. plass I går. Var på 15. plass etter skyting og vel på en 16. 17. Akkurat nå har ikke passert enda på vei mot punktet, så vi. Og så vi på vei mot skyting. Ola Lunde og forholdene I Østersund I dag, de mer ustabile enn de har vært tidligere uka. Ja, helt klart. Det en god del vind over her, særlig fra venstre da. Men akkurat nå det ganske greie forhold. De svinger inn på standplassen. Ser at Mathai kjører ganske hardt inn her. Skal vi se om han velger å kjøre et kjapt første skudd? Ja, det gamle Fourcade-taktikken, men han har ikke vært helt seg selv. Han har gått ganske rolig på standplass her I Østersund. Så tar jeg inn på matta der allerede. Rester litt I beina matta her nå. Så kommer det mer vind. Fatt I gang, ser vi. Setter press på Tarjei nå. Og se på den skytingen. Bom, hårfri bom høyre på Tarjei. Se på Fourcade. Det Sliter her nå, får den inn. Beste. Ja. To bom på Tarjei. Ja, bom under. Svendsen begynner med treff. Johannes bommer. To ganger. Tre på Svendsen. Ja, Svendsen nå. Og bom på det fjerde skuddet. Og to bom. Og to bom, ja. Og tre bom på Tarjei Bø og to på Johannes Thingnes Bø, og her datt Norge rett og slett litt sammen. Men det var ikke bare de norske som gjorde det, det gjorde også Dolder, Eberhardt og Lindstrøm. Her kommer det til å bli store utskiftninger. Cesi Schipolin bommet en gang, nå treffer på det siste skuddet. Jakob Fak skyter fullt, det gjør også Fioma Ye. Ole Einar inne, har treff første. Ny treff. Og bom over der. Ja, kunne melde seg på faktisk. Bjørdalen får en runde. Bra det. Under de rådende forhold, men nå blir det litt omrokeringer her. Fourcade, han leder med masse. 40 sekunder og drøyt det til Fioma Ye, lagkameraten. Og så det Frankrike som har en stor dag på skytebanen. Simon Fourcade ut på fjerde. Jakob Fak, han plutselig I kampen om en pallplass. Johannes Thingnes Bø, beste norske, 1-0-4 bak. Det fortsatt mulig å havne på pallen for Bø og Svendsen. Schipolin på sjetteplass. Bykland går ut med null på stående. Henrik Labbelund fikk en runde på sin stålserie. Bjørndalen går ut nå. På 15. plass. Det et bra løp av Ole Einar Bjørndalen så langt. Dette har også start nummer 31. Og da det bra å gå seg opp til 15. plass I hvert fall, sett ut fra de to løpene han har gått her tidligere, men ja, da var det litt grann å jobbe med for de norske likevel. Ja, der ble det rett og slett en kjempesprekk på de norske I teten. De gikk seg nok ut av gullkampen, men vi henger på med Johannes og Emil I pallkampen. Og nå kjenner vi igjen Martin Fourcade fra I fjor, Ola. Ja, vi gjør det. Han sikker veldig bra her og veldig kjapt pørseskudd og takler vindforholdet. Vi har jo sett den I Oberhof hvor han skutt fullt hus under ekstreme vindforhold. Og det skuffende av norske å sprekke så totalt under. Det var noe vind, altså, men da må du jobbe desto hardere. Så ja, det var jo totalt sprekk på de norske frampe her. Det skal legges til at Tarjei Bø ikke har hatt den eneste serie her I Østersund på stående som har vært feilfri. Nei, svakheten med Tarjei jo stående, og han skjøtte jo faktisk to veldig gro bom på normalen og hårdt min bom på sprinten I går. I dag var det, ja, det var rett og slett ikke så veldig gro bom da, men bom bom. Bom bom. Og for en ledelse han har fått nå på Quanta Fioma Ye, som var 40 sekunder bak. Spennende om Jakob Fak har noe å gå med nå. I rygg fortsatt på Fioma Ye her, og jeg tipper at han øker Fourcade. Ja, Fak jo veldig fornøyd med sesongoppkjøringen av Ørjord, bortsett han var syk I en 4-5 dager på Sjursjøen. Etter alt et trøbbel han har hatt, så må det være et stykke opp likevel, men den 12. og en 10. plass, det ting som tyder på at Jakob Fak tilbake I toppen for å bli og styrker det inntrykket med denne jaktstarten.
starta Fiona Maeda med også en andre plass på 20 kilometer. Kom Johannes har nesten tatt inn Simon Fourcade allerede og på vei forbi. Det jo veldig solid det han leverer i løypa. Se her. Han bare banker på. Bare ikke kjøre for hardt nå inn til stående. Han var jo bak Schipolin, og Schipolin kommer der først. 1.04 bak. Kommer Svensen. 1.13 Emil Hegle Svensen bak. Da har han tapt noen sekunder til Martin Fourcade. Også en god del til Johannes. Lars-Helge Birkeland skal vi si unnskyld til, for han har vi ikke snakket mye om, men han har gjort det veldig bra da, med bare en bom på tre serier og på 12. plass. 1.15 bak og tredje beste norske for øyeblikket. Tapte 5 han til Martin, og det ganske bra. Han kom også Bjørndalen har tapt 8 og går litt tyngre nå i løypa for Bjørndalen i to siste rundene. Tapte en god del på den forrige runden også i langrennet. Tullvis føler seg mye bedre nå, Park Sevi. Han gikk jo mye bedre på sprinten enn på normalen. Da går i spiss her. Ja, normalen var, da var han jo 2.07 bak i langrennstid, så var han bare 28 bak på sprinten i langrennstid, så han har stigende form. Han kommer fra sjukdom da, så det var vel litt man venter. Se på Martin Fourcade. Det skal bli interessant å se hva han klarer å gjennomføre på den andre stående nå. Han er jo favoritt å vinne med to runder. Ja, og så er det jo faktisk, jeg vil si han er verdens beste stående skytter i vind nå, så han har vel alle muligheter her. Ja, men han skal skyte de seriene her nå. Det han har vært litt svakere enn tidligere. Nå for en pallplass her da, Johannes Tingnesbø har et lite stykke opp til de to som nettopp passerte. Men med god skyting og litt krefter på slutten, så kan det gå. Normalt raskere enn de to i løypa. Fourcade svinger inn her nå da. Kort nå er det fine forhold. Bortimot helt vindstille. Ja, nå roler det seg helt. Ja, han, det var nok godt for Fourcade å sette ut i norske elit på den første stående serien. Nå han proppfull av selvtillit igjen. Og skal prøve å avgjøre dette med stil. Og litt mer vind nå. Det er veldig bra, ser vi. Så rolig han holder børsen av. Litt i. Her ligger treff. Og han vinner. Han var litt kant, men han har tid til å showe litt for publikum. Og vi kjenner ham igjen, som jeg sa, fra i fjor og fra årene før det. Martin Fourcade. Og en av hans aller største styrker, det at når han blir slått eller er litt under pari, så kommer han alltid tilbake, han kommer kjapt tilbake. Ja, han gjør det. Han er på tur inn nå. Flink til å rette opp ting. På matta akkurat der da. Andreplassen fortsatt i spill. Og nå får de mer vind. Det kjapt i gang. Fjord kommer. Johannes kommer over. Fjord høyre. Midt i. Og grov om den høyre. Tre runder på Johannes. Nei, det blåser i Korea. Her må Norge opp med skytingen i vind fram mot OL. Ja, definitivt. Det en viktig kompetanse i OL. Det på Svensen, hva han kan få til da. Heldigvis er sjansen vår nå. Tre venstre. Så blir det bommet en gang. To nede på Svensen. Tre. Ja, midt i. Kom igjen da. Ta den siste. Ja. Ja, bra det. Og Lars-Helge Birkeland skyter fullt. Ja, bra. Henrik Labelund, bare en runde. Det et kjempeløft for han, Stel, og Bjørndalen en runde. Tarja fikk med to, gjorde han ikke det? Han gjorde det. Labelund som har gått veldig bra i sporet. Svensen ut på sjette, Birkeland på fjerde. Lars-Helge Birkeland har gått etter en omtrent fullstendig under alles radar, inkludert vår. Men nå han i kampen om en pallplass, og det morsomt. Ja, han har 9 sekunder, 8,7 sekunder opp til tredjeplassen. Det ikke langt opp for Svensen heller. Med start nummer 29, så han helt der oppe. Han har gjennomført veldig bra, altså jeg ser på to siste serier, altså det flott skyting han gjør. Hele gjennomføringen, aldri, under vanskelig forhold. Aldri vært på verdenscuppallen, Lars-Helge Birkeland, har jo vært rett i nærheten. Med
fjerde plass I Kontulakti, husker jeg I hvert fall for noen år siden, da Bjørn Ferri tok han igjen på slutten. Ja, tapt I langbakken der, ja. Så var han vel nummer 4 I Kontulakti der, ja. Så var han 4 på normalen I Østersund I 2016. Stemmer. Altså for et år siden. Men Fax... Nå han på fjerde plass ut fra siste skyting. Vi får se. Fax som ligger på tredje, han gikk en veldig hard... Hard runde på tredje og fjerde runden. Ja, det et stykke opp, så det ikke sikkert det går å hente Fak eller Fiamaye. Så det større sjanse for Svensen, som tross alt bare var halvannet sekund bak Lars-Helge Birkeland. Så vi ser, da kommer det to nordmenn, og det Svensen som kommer først. Men det kan vel tenkes at det blir litt langt fram, og så ligger Lindstrøm foran der. Og så ikke opp at den hindrer Svensen. Det så litt ut som Svensen hadde lyst til å komme forbi. Ja. På løpet, så går han vel ut. Ja, og der, ja. Går for en pallplass på hjemmebane da, Fredrik Lindstrøm, så vi skjønner at han jobber på. Kan det være at Svensen gjerne vil ligge bak Lindstrøm nå, ned denne lille bakken, og så smeller forbi denne oppover bakken før TV-punktet. Kan kikke rundt seg og vet at denne seieren, denne triumfen, den enorm. Han ledet med 1-0-5 ut fra skyting. Og her kampen om andreplassen. Fiamaye mot Jakob Fak. Da skulle vi gjerne sett... Ja, de kommer der, men de kommer vel ikke fort nok. Det disse to som foreløpig ser ut til å gå mot en pallplass. De går hardt, både Fak og Fiamaye her. Lindstrøm og Svensen har ikke klart å ta inn noe særlig. Omtrent samme fart. Han blir ikke lett å slå denne Herman her I vinter. Nå han tilbake. Helt annet nivå enn alle de andre. Henrik Lammelund var på 12. Plass med starten med 41 ut fra skyting, og Bjørndalen var på 14. Med starten med 31, så de har gjort bra saker, de norske, med høyt startnummer. Litt mer skuffende skytingen på stående for de to brødrene Bø. Vi får håpe at det retter seg raskt opp. Johannes Stignes Bø på 16 etter skyting, og Tarja Bø på 19. Johannes godt satt en 14. Plass nå. Ja, den eneste sjansen til Svensen nå vel om en av disse her går for hardt og skulle stivne helt på slutten, men det vel litt for korte mål for det. Nå kjører han I hvert fall solo bak der, Emil Egle Svensen, og kommet seg forbi Lindstrøm og fått en liten luke, ser det ut til. Lars-Helge Birkeland holder ikke tempo til Svensen og Lindstrøm. Han gir seg ikke svensken, men det har blitt en liten luke. Nå skal de ha en nedoverkjøring, og så skal de ha en skikkelig dobbeltlandsbakke opp. Før de skal inn til mål. Og det lenge igjen for Lindstrøm og Svensen og Co, men på vei mot mål allerede den suverene skiskytteren de siste sesongene. Og det tok et par renn før han var den suverene I år. Nå han helt suveren, så ser vi at Jakob Fak tilbake I bra slag og prøver å sette inn en støt. Ja da, kommer seg fri fra Fiamaye, går mot andreplassen, men det langt fram. Martin Fourcade. Han svarer på utfordringen fra Brødrene Bø og de andre, og øverst igjen etter en fantastisk oppvisning I vinden I Østersund. Så det Fak, og den etterlengtet for Kroaten som går for Slovenia, og som trøblet hele forrige sesong, gikk bare to verdenscuprenn med beskjedne plasseringer I fjor. Nå han tilbake, så prøver Fiamaye å skjøyte seg innpå og komme tilbake I spurten, men det spørsmålet om det går, og Fak en brukbar spurter også, så det skal kunne gå det for sloveneren, som I rute til et nytt mesterskap. Mesterskapsløperen på andre plass, Jakob Fak, og så det Fiamaye som på pallen for andre gang denne uka. Det sterkt. Svensen I fjerde plass. Det jo et bra resultat, men skulle nok gjerne vært på pallen Lindstrøm. Blir nummer 5, og så blir Lars-Helge Birkeland nummer 6, og så skal vi ha nye norske på vei inn, men først Eberhardt og Schipolin, som har gjort fine løp. Det også Simon Fourcade, litt skuffende for leser, ned fra 3. Til 10. Og så kommer Henrik Labelund, og det en viktig prestasjon for Labelund.